Hei, mitt navn er Lars Håkon Blodstrupvold. Det jeg skal fortelle litt om nå, er kanskje det som kan være med å redde veldig mange menneskeliv i Norge. I fjor så reddet vår hjertestarter 5 menneskeliv, og med den flotte kunnskapen bedrifter, idrettslag og foreninger hadde lært seg rundt hjerte- og lungeredning. Nå skal vi ut og vise deg hva du skal gjøre rundt en hjertestans, og hvor enkelt det er å bruke en hjertestarter. Du kan ikke gjøre feil. Her er Petter signet om, og vi vet foreløpig enda ikke om han puster, så da er det kjempeviktig å få delegert ut ansvarsoppgaven, det å ringe 113. Hei, kan du ringe 113? Så vet jeg foreløpig ikke om han puster, så jeg er nødt for å sjekke om han er i livet. Hei, Petter, er du våken? Han har ikke, gir meg ikke noe tegn til liv, så jeg bare løfter opp haka og gir han fri luftvei og sjekker pusten hans i 10 sekunder. 1, 2, 9, 10. Anne-Maren, kom, han puster ikke. Da finner vi frem hjertestarteren. Kjempeviktig å komme i gang tidlig med kompresjoner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg begynner nå å gjøre klart hjertestarteren. Åpner opp sånn at den skrur seg på. Avbryter ikke sekvensen med hjerte- og lungeredning. Gå bort fra pasienten. Utløs sjokk. Trekk unna. Sjokk kommer. Og vi fortsetter hjerte- og lungeredning umiddelbart. 7, 8, 9, 10. Da er det viktig å holde kompresjoner og innblåsninger i gang mens vi venter på ambulansen. Og underveis her så prøver jeg alltid å følge med på om personen begynner å puste igjen. Oi, Anne-Maren, se! Nå puster han. Her er det godt med pust. Mens vi venter nå så lar vi alt stå på. Alt ligger på. Maskinen gjør en analyse hvert tredje minutt av hjerterytmen. Og da er det kjempeviktig at vi ser nå og observerer pusten i 1 minutt mens han ligger på ryggen. Og så legger vi han over i sideleie og venter til ambulansen kommer. Jeg håper at jeg kan få lov å komme med noen av mine representanter ut til din organisasjon og fortelle om Blodstrupvold sin arbeidstegning. Med hjelp av deg så kan vi redde over 70% av de som får hjertestans i Norge.